Hjertelig velkommen tilbake til Spillkanalen. Mitt navn er Robin, og i dag så er det mandag. Vi skal spille Build Battle nok en gang. Det er en liten tid siden nå, og jeg synes det var veldig, veldig artig siste gang. Så da lager vi en Yellow Submarine. Så vi får se hvordan det går til oss i dag. Jeg må bare beklage virkelig på at det ikke kom noen video i går, altså på søndagen. På grunn av at på grunn av at vi hadde gjester som kom, og vi spiste litt mat sånn, og da hadde jeg rett og slett ikke tid til å lage noen video. Så, det vi skal lage i dag, det er parkour som er temaet. Det tror jeg nok vi skal klare ganske fint, men vi skal finne noen blocks først. Ok, så siden temaet er parkour, så tenkte jeg at jeg har kanskje et lavagulv, sånn her. Og så tenker jeg å ha noen sånn stone bricks. Og vi trenger cobblestone faktisk, cobblestone stairs og slabs. Sånn, og så skal vi lage litt sånne... hva skal vi si? Vi skal lage noen sånn skjær, skal vi lage. Sånn, det ser ut som at det her er litt sånn skummelt. Ja, det er litt sånn skummelt. Hvordan i svart, det skal liksom være skummelt. Men altså, det skal få, på en måte forestille noen sånne skjær da. Sånn at det ser ut som at, at her kan ikke du datte ned, for å si det sånn. Det tror jeg nok vi skal klare litt i hvert fall. Der, og nå har jeg laget noen litt sånn skjær, det er bare noen 2-3 stykker, og da skal vi egentlig bare begynne på parkour her. Siden at, jeg vet ikke hva jeg mener med parkour, sånn generelt, men jeg tenker egentlig at vi bare bygger noen sånn blocks og blocks her. Så derfor tenker jeg at vi skal bruke cobblestone, vi skal bruke fence, tenker vi skal bruke stone brick slab, så tenker vi skal bruke noe clay her, noen røde stain clay. Sånn at det synes å si at det her liksom litt sånn, wow, det er farlig. Egentlig ikke, men ja. Så det vi skal bruke da, vi skal i hvert fall, kanskje vi kan bruke Rainstein Clay og kanskje litt annet, ja. Så vi skal da lage, først så skal vi lage hvor de må begynne hen, og vi må ha noe som heter tema, da tror jeg vi bruker Polish Andesite. Som her, de begynner her sånn. Der ja, og så må jeg begynne å hoppe opp hit sånn. Der. Så du begynner først å hoppe opp hit, eller det blir kanskje litt teit det kanskje. Hvis du starter, vent da. Hvis du sier at vi starter oppe her nå, vi lager en førsten her. Så har vi en stone brick slab over her nå, så lager vi en cobblestone denne og en fence over der. Så tror jeg nok det kan bli ganske bra. Tror jeg nok. Vet du, vi kan bruke i stedet for slabs, kan vi bruke plaster plate i stedet for. Det tror jeg nok er mye bedre, sånn som det er. Der, sånn. Og så skal vi ta nesten. Vi må gjøre sånn at det er mulig, da, å hoppe over det igjen. Ja, mulig her, da. Ja, selvfølgelig det. Og det er ett minutt igjen. Ett minutt, det er seriøst. Det føles som det gikk noen sekunder. Ja, det går til. Det er lang tid, altså. Det gjør ikke, ja. Men det blir ikke veldig sånn nøyaktig der, da. Det er bare sånn at vi klarer å hoppe. Over, liksom. Det tror jeg nok vi skal klare. Så vi lager en. Vi må få sand under der, sånn. Der, så skal vi hoppe ned der igjen. Så da blir det litt sånn, oi sånn. Nei, ikke for noe grad der. Så da blir det liksom litt sånn her. Hoppe litt over her, sånn. Så må vi hoppe ned hit igjen. Og så må vi hoppe. Så må vi hoppe hit. Det blir kanskje litt vanskelig igjen, men sånn blir det. Så vi hopper opp her, så må vi hoppe hit. Og det er 15 sekunder igjen. Shit, det er ikke lenge da. 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, nei! Og så nei! Nei! Og den viser meg først. Å herregud, nei! Å herregud, det er ikke noe bra. Vært ut ferdig med det der. Shit! Åh, ok. Det... Det har vært ikke helt sånn riktig, men ja. Kjær, de har fått dem her også. Lager litt skyer og sånn, og klarer å hoppe over hit, og så på fences og litt sånn. Det synes jeg er ganske kult, det synes jeg er ganske kult. Ok, så vi ble litt brutt der. Det var noen som kom inn her i døra, som ikke var unventet. Men her har de begynt å lage litt det samme, ja. Det synes jeg er ganske kult. Lagde hodet og sånn, og litt sånn head park og noen slags ting. Jeg synes mye var ganske bra også. Men her, altså, er litt sånn, den her var ganske kul, men det var litt ødelagt med gresset da, det synes jeg var så veldig tøft, men ellers var det jo her dritartig. Se her, de har jo i hvert fall laget det i hvert fall, det er det du sier på. Og den her,
Så nei, det var jo for at den skulle være så kul, men sånn partikler, sånn endepartikler, og skulle kanskje ha litt endzone, da, og ha fargerike hoder og hele pakka og sånn. Og den her, han har virkelig vært det. Han her har jo laget litt i hvert fall. Han har hatt med partneren, han har hatt med partikler. Han gikk opp over her, da. Men å klare det her på 5 minutter var litt dårlig, da. Så jeg skal ikke, jeg skal la være å vote akkurat nå. Det skal jeg gjøre. På grunn av at jeg vil ikke vote akkurat nå. Jeg synes alt som ganske bra. Sånn at det er ganske sånn enbestemt tema, på en måte. Og her har vi ikke laget noe, rett og slett. Sånn har jeg bare gått rundt og plasset rundt et eller annet hva han har ville gjort. Så ganske vant. Vi kom på 50-plass, og var Derpy Dog G som vant med den her. Og ja, ja, den her var jo, det var greien her, det var jo en parkour. Det var jo en parkour, så var det jo sjokkerende at vi kom på 50-plass, så det var litt sånn sjokkerende. Men nei, jeg må si tusen hjertelig takk for å stå på videoen her. Du får klikke en tommel opp, det var superkul du kunne gjort. Du får kommentere, du får abonner, snakke så i morgen med en sprittende video. Mitt mann og Rovin, ha det bra.